Hei og velkommen til denne lille videoforelesningen om datamaskiner sin grunnleggende virkemåte. Det vi skal se på i denne forelesningen, det er hvordan prosessoren kan greie å steppe gjennom en sekvens av instruksjoner. En sekvens, det er noen instruksjoner som står i rekkefølge, og steppe gjennom betyr at begynner med den første instruksjonen, utfører den, fortsetter med den andre og utfører den, og fortsetter sånn til man er ferdig med programmet. Så et program, det er rett og slett altså en sekvens av instruksjoner. På forhånd som vises nå, så ser vi 8 instruksjoner, og hensikten er å utføre dem etter tur. De her instruksjonene, det er bitmønstre som prosessoren forstår. De bitmønstrene, dem legger vi i et minne, og et minne, det er en komponent i datamaskinen som er bygd opp på en sånn måte at det blir plass til et bitmønster i hver såkalt lokasjon. Lokasjon er et rom nærmest der vi får plass til akkurat ett bitmønster. Vi vil gjerne finne tilbake til de samme bitmønstrene igjen. Derfor så gir vi hvert rom eller hver lokasjon en adresse. Vi har mange sånne adresser i moderne minne. I tilfellet her så har jeg valgt å legge instruksjonene som skal utføres fra adresse 300 og til 307. Kanskje virker litt rart at vi bygger opp minnet med adresser nedfra og oppover på skjermen, men det er veldig vanlig å tegne sånn, og derfor så har jeg gjort det her. En kort repetisjon. Instruksjoner er altså bitmønster av en viss lengde, for eksempel 64 eller 32 eller 16 bits. De her instruksjonene skal vi utføre. For å vite hvilke instruksjoner som skal utføres, så legger vi instruksjonssekvensen vår i minnet. Vi starter på en eller annen adresse, 300 i det tilfellet her, og fortsetter utover så langt som programmet er. Hensikten er at de her instruksjonene skal hentes inn en for en til en prosessor eller en CPU og utføres på den. Det betyr at vi må ha datautveksling eller kommunikasjon mellom minne og prosessor. Og den kommunikasjonen, den foregår over en såkalt buss som overfører bitmønstre. Og hensikten nå er å hente inn instruksjon 1, utføre den, så hente inn instruksjon 2 og utføre den. For å greie det, så er vi nødt til å holde rede på hvor langt vi har kommet. Og før vi starter programmet, så vil en prosessor alltid laste inn startadressen i et såkalt register. Et register er en liten lagerplass inni prosessoren, og nå ser vi at i registret som heter PC, eller programteller, eller program counter på engelsk, så ligger startadressen. Det er 300. Så 300 er altså adressen der neste instruksjon ligger. Og det vi skal gjøre nå, det er å se at CPU-en går ut på den adressen, henter instruksjonen som ligger der, tar den instruksjonen med seg inn i et register som kalles IR, og der utføres det. IR står for instruksjonsregister. Jeg prøvde også å lage en liten animasjon som skal visualisere det her. Instruksjonsutføringen starter altså med at prosessoren vet hvor den skal gå for å finne den første instruksjonen. Den skal gå til adresse nummer 300. Den forteller minnet at minnet skal finne adresse 300, ta det som ligger der, legg det ut på bussen, og så tar prosessoren det inn og legger det i instruksjonsregisteret. Nå har han hentet instruksjon 1. Neste gang så skal han hente neste instruksjon. Så det som skjer nå, det er at programtelleren økes med 1. Der ble den 301 i stedet for 300. Det betyr at vi har gjort prosessoren klar til å hente inn instruksjonen som ligger 301 neste gang. Nå har vi hentet inn instruksjon 1. Nå skal vi utføre den. Utføring av instruksjonen, det kan være mange ting, men veldig mange instruksjoner bruker såkalt ALU-en, aritmetiske logiske enheten, til å utføre en operasjon. Den instruksjonen her gjør det. Vi ser at ALU-en ble brukt der, og nå har vi utført instruksjonen igjen. Kort repetisjon.
Vi hentet inn en instruksjon. Deretter utførte vi den. Det kalles for instruksjonssyklus. Vi henter, og så utfører vi hver instruksjon. I forbindelse med at vi henter instruksjon, så husker vi også å inkrementere programtelleren, som det heter. Det vil si at vi øker programtelleren med 1. Som sagt, det er altså instruksjonssyklusen. Den gjentas for hver instruksjon helt til vi er ferdige med programmet. Nå er programtelleren altså 301. Prosessoren forteller minnet at den skal hente det bitmønstret som ligger i adresse 301. Ta med seg det over ut på bussen. Og så legger prosessoren det inn i instruksjonsregisteret. Nå har vi hentet instruksjon. Vi husker på å øke programtelleren med 1, så den blir 302 nå. Og så utfører vi instruksjon. Bruker ALU. Da har vi utført en ny instruksjonssyklus. Og sånn fortsetter det helt til vi blir ferdig. Vi henter for eksempel instruksjon 302. Eller instruksjon som ligger i 302. Vi øker programtelleren en gang til, og vi utfører instruksjonen. Og sånn fortsetter vi til vi blir ferdig.